Tim Olsen-banden. Hvorfor det? Fordi han grunnleggeren vår, han som har vært med lengst, han heter da Olsen til etternavn, og da ble det naturlig å kalle oss det. Ja. Har dere trent mye, eller? Ikke veldig mye. Vi hadde en liten kjapp gjennomgang i går kveld, eller så stiller vi ganske bare. Sats på at den kunnskapen vi har holder. Sånn, da står vi utenfor en boligblokk. Her er det også en case. Hva, inne her så er det, kan ikke du fortelle litt hva det er for noe? Jo, inne her sånn så får de melding fra AMK om en eldre kar som har pustebesvær i leilighet. Han er klam i huden og nylig vært innlagt sykehus. Det er meldingen som går ut til ambulansen. Hvordan blir man god på den casen her da? Eller hvordan gjør man det godt? Du, vet du hva? Systematikk. Sånn at de ikke glemmer de viktige punktene når de undersøker. Det ser vi. Det er lett å greppe hvis du ikke kan systematikken. Og en som leder, som gir instrukser til de andre, så at de får reevaluert det de gjør, egentlig. Mm. Jeg ønsker både dommerne og deltakerne lykke til. Takk. Sikker, hvordan vil du beskrive smertene dine? Klemmer. Klemmer? Ja. Hvordan er det i forhold til da? Hvor lenge er det siden? Ja, ikke lenge. Jeg står her. Er du klar til EKG? Ja. Har du fått noe kvinner før? Ja. Ja. Er du allergisk? Nei. Ikke fått noen medisiner? Nei. Da har det gått 15 minutter. Yes. Ja, da står vi med Team Olsen-mannen. Dere har vært på en case nå. Den var krevende. Det var mye som skjedde der. Det var det. Det var jo... Meldingen var jo pasient med pustevansker. Og vi kommer jo opp, og da viser at han har brøstsmerter, han har tungpuste. Og dette utvikler seg mens vi er der, i tillegg til at naboen ramler trappa. Og da måtte du løpe ut til han? Ja, det måtte jeg. Men det gikk fint med han. Ja. Da fikk du en bil til, var det ikke det du gjorde? Ja. Du fikk jo avdekket med ganske fort etter han begynte å bli mer med tungpust. Ja, vi avdekket et lungeødem ganske tidlig, og fikk startet behandling for det. Nå skal dere snart ta siste casen. Altså lykke til, og lykke til i kveld på banketten nå. Takk for det. Ja, da står jeg med sjefene i sykehuset Innlandet, Privatspesialt Tjenester. Hva synes dere så langt? Når har dere sett dere noen caser? Det synes jeg er imponerende. Det er et kjempebra staffet arrangement. Vi ser veldig mye flinke folk, og jeg synes jo å bruke en lørdag på dette, det er bare en fest, altså. Kjempegøy. Og så fint vær, da. Ja. Sånn kompetansemessig da, du sitter jo kompetanseenheten, hva har du gledet deg til, eller hva har du sett frem til? Det som jeg har sett frem til er at folk rett og slett leverer det de jobber med, og nesten uten nerver. Og det synes jeg er så bra, fordi at det er ganske nervepirrende å bli overvaket, for folk her er vant til å bli overvaket når de skal sertifiseres. Men så var det som en sa her, at det er jo ingen som dør av det her, dette er jo bare moro, og det gleder meg, det er kjempemoro å være her. Folk er veldig, veldig entusiastiske og lever seg veldig godt inn i rollene her. Ja, og jeg har lyst til å berømme de som står bak arrangementet, altså de som organiserer, marker, sminker, altså alle som bidrar, og ikke minst av de som er i action her. Supert, supert, kjempebra. Da er jeg på siste casen jeg skal være på. Her var det fantastisk flott utsikt da. Ja, her koser vi oss i mange varmegrader, godt selskap og flere fødseler. Ja, for det er fantastisk at du blir her. Her oppe er det fødsel. Ja, her er det fødsel. Og vi har vært heldige og fått med oss fasilitatør og dokke fra Lærdal.
så vi får simulert fødsel på en skikkelig reell måte, som er en prøvelse. Hvordan gjør man det godt på den testen? Det vi har sett som er, har vært litt gjengående av forbedringspunkter, da. Det er at det må skape seg bedre plass, bedre arbeidsrom. De bør ha mer fokus på hva hvis barnet er dårlig etter fødselen, altså etter barnet er forløst. Det å kunne ta fram og ha beredskap for en god luft der, for eksempel. Det har vi sett er manglet hos de aller fleste lag. Selve fødselsgjennomføringene har vært grei nok hos de fleste, og et lag som har utmerket seg spesielt som veldig bra. God lagleder, godt teamarbeid, klare, tydelige kommunikasjoner, og ja, det fløyt veldig godt. Og nå venter vi på siste laget. Bare egentlig ønsker dem lykke til, og lykke til til dere som da er dommere. Takk for det, vi er spente. Det kommer ingen fysisk jordmor til stedet. Ja, da trykker du alt du har. Byter denne sammen. Du flyter med tapper og sånn. Ja, det. Sånn. Her ute. Nå er babyen ute. Går det bra med mor? Jo, babyen er ute. Du er veldig flink. Skal vi se. Vil du ha babysen opp til deg? Jeg har hørt at det skal være bra. Ja. Har det vært en gutt eller ikke? Ja. Det har vært en gutt. Stor, fin gutt. Eller jente. Eller jente. Ser vi at den hel? Hel og fin? Nei. Skal vi finne å gjøre sånn til avrettet? Skal vi enda gjøre det? Vi stopper der. Da står jeg på takterrassen på Strand Hotel, årets vinnere av ambulansemesterskap Gjøvik er kåret. Gratulerer så mye helgelaget. Jo, tusen takk. Dere har vunnet i dag pokal og en, her står det jo førsteplass, ambulansemesterskap 2018. Ja, det herlig. Hadde dere trodd at dere kom til å vinne? Hva var det som var usikkerhet? Nei, det er alltid, ja, men jeg har øvd nok, da. Ja. Masse dyktige folk i innlandet, da. Så at vi skulle gå seirene ut, det var helt... Ja, langt over det jeg hadde forventet. Hva tror du dere at dere vant på? Samarbeid, tenker jeg. Vi, ja, og skjerm. Skjerm? Skjerm og stil. Godt vant med å jobbe sammen. Nei, jeg tror jo det er sånn som Merete sier her, at vi jobber jo mye sammen. Vi jobber sammen på helg. Og kjenner hverandre godt. Kanskje vi dro en ørliten fordel av det i dag. Gratulerer så masse. Og enhver verdig vinner trenger jo selvfølgelig litt sprudvann. Jeg tenker at dere har premier, han har champagne. Ja. Det er ikke det, men vi får gjøre et forsøk. Gratulerer så masse, så står du glass på bordet. Tusen takk.